vel møtt til et program som på en særlig måte skal lede oss inn i det vi kaller de store frelsessannheter. Hjertelig velkommen, vel møtt. Et privilegium, det er en veldig stor glede for meg som bibellærer gjennom mange år, som misjonær. Og ja, jeg har også fått lov å være professor ved forskjellige skoler ute i verden. Men det er ikke noe som gleder meg så mye som får lov å peke på det aller, aller viktigste. En kan undervise i misjon, i antropologi, i etnologi, en kan undervise i språk og så videre. Men det viktigste er å få lov til å peke på det aller, aller største som har skjedd for oss i historien. Mitt navn er Norvald Lyri, har fått lov til å være i tjeneste i Guds rike, ved Guds nåde i mange år i Afrika, i Latinamerika som misjonssekretær og planlegger i undervis i Amerika, i Nord-Amerika, for å besøke forskjellige områder i Østen og hva det nå kan være. Men det som vi samler oss om nå, det er jo dette store budskapet i Bibelen som vi kaller frelsesannheter, eller dette store emnet i et brev av Paulus, apostelen Paulus i Det nye testamentet, som vi kaller grunnsannheter til frelse. Det var en afrikansk teolog som heter Augustin. Han var en villstyring, og mora hans var veldig i tvil om han ville liksom komme til besinnelse. Og så en dag så las Augustin i romerbrevet, og så fikk han se lyset. På 300-400-tallet etter Kristus, han ble en veldig betydningsfull lærer, Augustin, for hele den kristne verden. Og så var det en i Tyskland på 1500-tallet som også var veldig opptatt av disse store frelsesanningene. Han var katolsk munk, han hørte til i den katolske kirke. Han var veldig opptatt av å lyde Gud og komme i kloster. Han hette Martin Luther. Og han streva og kava og skulle få til dette med kristendom. Han skulle faste, han skulle be, han skulle elske Gud og alt det der. Og hans pastor eller padre da, han sa det, nå må du ta det sammen, nå må du elske Gud, nå må du gjøre gode gjerninger, nå må du få det til, og så videre. Og vet du hva Martin Luther sa da han streva som verst? Han sa, etter mer jeg prøver å elske Gud, sa han, etter mer hater jeg Gud. Nei, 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 Martin, du må ikke snakke sånn. Det går ikke an å snakke på den måten. Og inntil den dagen denne munken som var professor i Det gamle testamentet og som kom til å bli kalt reformator. Det var jo mange som steg fram i Europa på 1500-tallet fordi at mennesker var veldig undertrykt av kirkene, av pavedømme, av paven, av biskoper, fordi de skulle gi så mye penger, de skulle gjøre de og de gode gjerningene. Og vi vet jo at Peterskirka i Roma ble jo bygd av penger som nærmest folk ble tvinget til å gi, fordi at de var i frykt, de var redde for purgatori, for skjærsilden, de var redde for evigheten, og så utnyttet kirken i det der, ja, nei, da må dere gi, og da må dere gi, og da må dere gi. Og så ble dette til slutt så veldig at vi fikk det vi kaller reformasjon. Det ble en revolusjon i Europa. Ja, ikke bare åndelig og kirkelig, der de sa det at nei, vi kan ikke være underlagt kirke og pave og biskoper. Det er ikke de vi kan stå i forhold til, eller må stå i forhold til som kristne. Vi må jo stå i forhold til Gud. Ja, sa Calvin. Ja, sa Zwingli. Ja, sa Martin Luther. Ja, sa mange forskjellige ledere i grupper i Europa utover. Og så fikk vi jo pietisme, og så fikk vi John Wesley. Han las jo også i romerbrevet. Han las Luthers innledning til romerbrevet, John Wesley, som er far til metodismen, som er bestefar til pinsebevegelsen, som er oldefar til den karismatiske bevegelsen, John Wesley i England på 1700-tallet, så las han også i romerbrevet. Og så var det Augustin, og så var det Luther, og så var det John Wesley, alle disse tre, på en særlig måte så las de i dette skriftet, grunnsannheter til frelse i Bibelen, og så fikk de se lyset, de fikk se Kristus, de fikk se det at Skriften, Bibelen, evangeliet,
det gir adgang direkte til Gud. Du trenger ikke å gå til en pave, eller til en biskop, eller til en predikant, eller til en professor, eller til hvem som helst. Du skal få lov å gå rett til Gud ved Jesus Kristus. Og dette skapte et nytt Europa. Vi fikk jo det som vi kaller reformasjon, ikke bare i kirkene, men bønder og arbeidere og hele Europa, de begynte nå å se det at, nei, men vi trenger jo ikke være avhengige av hvem, noen som helst, vi har lov til å granske selv. Ja, men lenge sa jo kirka det, nei, det er bare prestene som skal lese, det er bare de som skal lære, folket de skal ikke skjønne hva som står i Bibelen. Og så brukte de latin da, vet du. Og folket skjønte ikke latin i Tyskland og Skandinavia og utover i Europa. Men prestene brukte latin faktisk nesten fram til denne dag, så bruker de latin, et språk som folket ikke skjønner. Men så kom altså Luthers bibeloversetting, så kom Tyndels oversetting, så kom Bibelen over hele Europa. Men vet du hva? Biskopene i England lå på lur ved sine folk, ved alle havnene i England, for å hindre at Bibelen på engelsk, Nye Testamentet på engelsk, skulle komme inn til folket så de skulle skjønne, uten å ha sine mellommenn i kirka, at de skulle skjønne selv det som Gud har sagt og det som står i Bibelen. Tenk det du, så gale har det vært i verdenshistoria og den kristne historie. Og hva var det som løste ut denne reformasjonen? Hva var det som løste ut lyset i Europa igjen for 500 år siden, for eksempel? Jo, det var det at der var noen som begynte å arbeide med Bibelen. De så det som står i Bibelen, og så så de i noen uttrykk. De så at det var Kristus alene til frelse. De så at det var Bibelen alene, det var ikke kirka som skulle stå over Bibelen, samme hvor mye stafasje du kunne kle på seg. Nei, skrifta alene, den står over alle andre autoriteter. Det var det andre. Det tredje, nåden alene. For de hadde jo sagt, nei, du må gjøre de gode gjerningene, og de gode gjerningene, sånn som alle religionene, de legger jo vekt på gjerninger og alt dette her som har med mat og drikke og du skal faste, og du skal ikke faste, og du skal faste igjen. Mens reformatorene, de fikk se det. Nei, men det er jo Bibelen alene, det er det gamle og nye testamentet, og det står over pave og biskopa, teologi og professorer. Bibelordet står over alle forskjellige kirkeråd, alle kirkemøter, og det var jo, som jeg sa, det skapte en revolusjon. Det var så viktig. Nåden alene, ja. Nåden alene, bare ved nåde. Ikke sammen med gode gjerninger til frelse. Jo da, det er mange gode gjerninger som frukt av nåden. Som konsekvens av at du er frelst. Men alle disse gode gjerningene, det er ikke grunnlaget for din frelse. Og det var det som ble så avslørt. Det ble så veldig sterkt i Europa, i Tyskland, fra 1530 og utover. Og da fikk altså folket se det at, ja, men vi kan jo selv lese Bibelen, vi kan selv gå og høre Guds ord og si det at vi kan be direkte til Gud, vi trenger ikke å be til helgener for å komme til Jesus, til Gud. Nei, vi kan gå direkte til vår gode far ved Jesus Kristus. Bare en mellommann, bare Jesus Kristus som mellommann, og ingen annen. Ved han får vi komme rett til Gud. Nåden alene, tro alene, det var altså de store sanningene som kom fram i forbindelse med at Romerbrevet og Salmenes bok og Galaterbrevet, disse tre skriftbolkene i Bibelen, de ble så veldig, veldig sterke på 1500-tallet. Og så kan vi spørre, er de sterke i dag? Er det sånn i dag at nå skal vi tilbake til å si nei, alle religionene skal stilles likt, og vi skal være sammen med de og de og de, og så skal vi finne en større sannhet, en større frelse, en annen frelse? Ja, vi ser at enkelte snakker sånn, de lærer sånn, det kan være i krisetider da, plutselig så skal en stå sammen med den og hin. Jo da, vi står sammen i samfunnet. Vi er borgere i et rike. Uansett religion og kultur og farge og bakgrunn og språk, vi står sammen i samfunnet. Men når det gjelder det som har med den evige frelse å gjøre, da er det ved
dette budskapet som er gitt oss i Bibelen. La oss nå høre videre det som er tema i Romerbrevet i kapittel 1 og vers 16 og 17. Jeg har jo også skrevet om dette som jeg har nevnt i en av sesjonene. Det er en bok som heter Guds ja. Det er en nøyaktig oversetting og utledning av Romerbrevet 1-8. Og det er en viktig bok som er utgitt, og nå kommer den også på engelsk. Jeg vil enkelt få lov å nevne det. Den heter Guds ja, og det er altså jeg selv som har skrevet den. Men nå skal vi se hva som står i Romerbrevet 1, 16 og 17. Og det er kallet tema i Romerbrevet. Og vi leser Jesu navn. For jeg skammer meg ikke over Kristi evangelium, for det er Guds kraft til frelse for hver den som tror, for jøde først, og så for greker. For i det, altså i evangeliet, blir Guds rettferdighet åpenbart av tro til tro, som det står skrevet, den som er rettferdig av tro skal leve. Den som er rettferdig av tro skal leve. Det er noen som oversetter det annerledes. De sier den rettferdige av tro skal han leve, og det er jo sant det også. Men i denne sammenheng så skal vi understreke, det er den som er rettferdig for Gud. Det er den som kan stå framfor Gud med alle syndene tilgitt og renset ved Kristi verk. Det er den som skal leve. Den som prøver å bli rettferdig for Gud ved gjerninga, ved loven, altså ved bud og forskrifter, ved fasting, ved mat eller drikke eller ikke, eller gjøre sånn og sånn, han skal ikke leve, han blir ikke rettferdig for Gud. Han er ikke rettferdig, han har ikke tilgitt alle synder på det grunnlag. Men den som er rettferdig ved Kristi verk, ved troen på Jesus Kristus, han skal leve. Tilbake til Martin Luther da han skulle elske Gud, da han skulle bli hellig, da han skulle bli kvitt syndene, da han skulle få et rent hjerte, da han skulle få alt dette her, og streve og kava i klosteret. Så, etter å ha arbeidet med Guds ord i mange år, han hadde oversatt Bibelen, han hadde skrevet kommentarer til forskjellige verk, han hadde forelest som professor i Wittenberg over det gamle testamentet, han la ut skriftene, han preiket, han sto midt i mange ting som skjedde. Så fikk han altså se dette forunderlige, at det som Gud krever av oss, det har Gud gitt oss i Jesus Kristus. Altså det som Gud krever av oss til frelse, det har altså Gud allerede gitt oss i Jesus Kristus. Og da sier Luther, da skriver han det i en av sine bøker. Han har jo skrevet mange bøker, han døde i 1646, var det vel? Var det 1546, forlåt. Det var jo mange ting som han kunne slite med. Han var jo barn av sin tid på en rekke områder. Men så legger vi oss merke til det, så skrev han det, at da han fikk se at han var født på ny, han fikk se at det som Gud krev, det hadde han fått i Kristus, ja, så var det som hjertet hoppa og dansa i han, sier han, og så fikk han lov å glede seg over frelsen. Og det var ikke minst Romerbrevet og Salmenes bok og Galaterbrevet som på en særlig måte Guds ånd fikk åpne opp, så han fikk se det at det som Gud krev av et syndig menneske, av synden, det har han gitt oss i Kristus, sånn at den som tror på Kristus, han har alt som skal til for å stå rettferdig framfor den hellige Gud. Og derfor sa han, jeg skjemmes ikke ved evangeliet, sa han. Jeg skjemmes ikke over Kristi evangelium. Og det er så viktig å understreke. Jo da, han skjemdes over seg selv, han hadde forfulgt de troende. Han skjemdes over at han hadde prøvd å trekke de i fengsel. Han skjemdes over at han hadde forfulgt de som hørte til veien, det gjorde han. Men da han selv ble en troende, da han selv ble frelst, Paulus, ja, så sa han, jeg skjemmes ikke over Kristi evangelium. Det vil si at jeg kan ikke leve uten evangeliet. Jeg sitter på en god stol her. Jeg må ha denne stolen. Det er et fundament, det er en basis. Ja, evangeliet, det er fundamentet. Altså, de gode nyheter om det Gud har gjort ved Jesus Kristus, det er Kristi evangelium. Og så sier han det at dette budskapet, det er Guds kraft til frelse.
Det er mange som tror at Guds kraft til frelse, det er at vi beveger oss sånn og sånn, og at vi hopper og danser, og det er jo fint det å love Gud ved å hoppe og danse, og alt det der. Jeg sier ikke noe negativt om det. Men det er så viktig at evangeliet går til hjertet, og til samvittigheten, og til vår erkjennelse, sånn at vi får se at når Guds hellige bud og lov taler til oss, så er det en tilflukt ifra Guds dom og krav i evangeliet. Det er Guds kraft til frelse. Altså, Guds kraft til frelse går gjennom ørene. Det går gjennom det du hører. Religionen, de tror det går gjennom gjerning og strev og kav. Det går gjennom det som vi skal få til. Det tror det religiøse mennesket. Bare jeg kan få gjort det, og jeg skulle ha lest mer i Bibelen, og jeg skulle ha lovprisa Gud mer, og jeg skulle gi mer til kirkemisjonen. Ja visst, det er godt alt det der. Bare gi mer til kirkemisjonen. Bare lovpris Gud mer. Les mer i Bibelen. Men ikke bland det sammen som gode gjerninger med evangeliet. For evangeliet, det taler om det Gud har gjort i Kristus. Og det var ferdig 2000 år siden. Og det er det du skal få lov å hvile i. Jeg skjemmes ikke over Kristi evangelium, for det er Guds kraft til frelse for hver den som tror, for jøde først, og så for greker. Guds kraft til frelse. Det er altså budskap om det Gud har gjort da han sendte Jesus Kristus, sin sønn, til å leve, oppfylle loven ved sitt liv, til å dø for alle våre synder, for all vår gjeld, til å ordne opp framfor Guds åsyn. Tenk deg at der på Golgata, 2000 år siden, der var Jesus Kristus den eneste synder i verden. Hvis du spør folk nå, hvem er den største synder? Ja, så kan de snakke om Mao og Lenin og Marx, kanskje. Folk i Norge som har gjort det og det. De kan snakke om mange forskjellige som de sier, ja, det må være de største syndere. Men altså, der på Golgata, der så Gud, der la Gud, og så Gud at det er en synder framfor Guds hellige åsyn, og så er han Guds lam, som bærer verdens synd. Han soner verdens synd. Kraft er det samme ordet som vi finner i ordet dynamitt. Dynamitt, du vet hva dynamitt er, det sprenger. Og sånn er evangeliet. Det er Guds kraft som vi får høre. Og så er det Gud som frelser ved dette budskapet. Han frelser. Hva er frelse da? Jeg har allerede sagt i en annen sammenheng at det er å flytte fra å være under Guds vrede. Når du ikke har Jesus, så er du under Guds vrede. Men så flytter du under Guds nåde på grunn av det Jesus har gjort, og du er sammen med Jesus Kristus. Ved han så har du Guds nåde. Og når du flytter fra det stedet der Guds vrede og dom gjelder, og så flytter du til Guds nåde for Kristi skyld, da er du frelst. Ja, ja, sier du, ja, men dette føler ikke, og dette skjønner ikke meg på, og dette er vanskelig. Du, nå ber vi om at Guds ånd må opplyse deg og forklare det som står her, og når du leser dette ordet, og du staver på det og gjentar det, og så hører du de som forkynner et sant evangelium, det er mange som forkynner mye rart i dag, både her og der, mye rare budskap, men den som forkynner Guds ord, den skal du lytte til. Den som sier at Guds ord, det er den øverste autoritet og lov i evangelium og så videre, du skal lytte til de. Og så får du prøve alt, og så får du holde fast på det som stemmer med Bibelen. Jo da, for jøde først, og så for greker. Og så står det i vers 17, og jeg må få ta med det også, før vi avslutter vår sesjon i dag. Det står, for i det, altså i evangeliet, blir Guds rettferdighet åpenbart av tro til tro. Hva betyr det? Det betyr når du hører det som Jesus har gjort for deg, så rekker Gud handa seg ut, og så sier han, vær så god, du kan nå få ta imot Kristi rettferdighet, altså alt det han har gjort for deg. Du skal få ta imot tilgivelse for synd. Du skal få ta imot det som står på hans bankkonto. Så får du altså Guds rettferdighet, det vil si at du får forlating for alle dine synder, det betyr det. Han rekner ikke synden dine lenger, han teler ikke de lenger.
Han dekker over syndene dine ved Kristi verk. Og så er det Guds måte å gjøre det på, og det er kalt Guds rettferdighet blir åpenbart. Altså du får ved evangeliet, når du hører evangeliet, når du hører om dette som Gud har gjort for deg, så får du samtidig når du tar imot det, Guds rettferdighet. Du husker en fortelling i Lukas, der var det en som hette den bortkomne sønn. Det er en lignelse, og Jesus forteller om han, og så kom han hjem, og så sa han, jeg er ikke verdig å kalle sønn din, sa han til sin far. Men så fikk han en veldig fin kledning, og det er et bilde på Guds rettferdighet. Denne kledningen, den dekker over alle hans synder og all hans skam. Han hadde jo vært ute i verden, og han hadde jo ødelagt det og det, og så videre. Men så var han altså tilgitt alle syndene sine, og så fikk han Guds rettferdighet. Guds rettferdighet, det kan sammenlignes med en kledning som Gud ikler oss. Vi er i Kristus ved tro på han som er vår frelser. Og så til slutt da, så står det slik, den som er rettferdig av tro skal leve. Og det var det jeg gjerne da ville avslutte denne sesjonen med. Den som er rettferdig av tro, han skal leve. Det står mange plasser om de som prøver å bli rettferdige, som jeg allerede har sagt, ved gjerning, ved strev, ved fasting, ved pilgrimsreise, ved å gjøre et eller annet som ser fint og religiøst ut. Ingen blir rettferdig ved det. Men du blir rettferdig ved dette budskapet, ved å ta imot forlating for syndene, ved at Kristus, som faktisk er Guds rettferdighet, han blir din. Og så er han mellom Gud og oss, så viser han sin hend og sine føtter at frelsesverket er ferdig. Den som er rettferdig ved trua på han, han skal ikke gå evig fortapt. Han skal leve. Han skal komme inn i himmelen. Han skal få være sammen med Gud i evighet. Det er altså det budskapet vi skal samle oss om. Og nå skal vi takke for det. Himmelske Far, vi takker for at du har ordnet slik en evig frelse. Vi takker for det at evangeliet, det er din kraft til frelse, til tilgivelse. Og så ber vi om at de som følger med oss, de som hører og de som ser, at de må få hvile i dette store, forunderlige budskapet, at alt er ferdig, jeg skal ikke gjøre til frelse. Amen.